road straight from the bank, gassing up the tank, cranking up the radio, playing old Hank. It ain't that long till I'm back at the pond. I'm pulling up the truck down at the dock. It's time to do some cruising, baby, get a little stuck. It's a Saturday joyride, Percy Feast is the spot. Feeling fine, drinking Tennessee whiskey, a big blue sky. We're going up, we're coming down. There's a party on the water, it's a hell of a time. We're on the boat, we're killing time. In our own honky-tonk with a bottle of wine. We're going up, we're coming down. Tears to feeling alright, it's a hell of a time. A hell of a time. Here, ladies in the rear, the feet in the water, the top disappears, drinking Malibu Patron, or a beer in a cup. We all get to dance and I get to chance it, kissing that country girl, romancing a whole lot of love, bumping out of the bar. A big blue sky, we're going up, we're coming down. Here's the feeling, alright, it's a hell of a time. We're on the phone, we're killing time. In our own honky tonk, meet the big blue sky. We live it up, we got it down. Here's the feeling, alright, it's a hell of a time. And I'm falling for a small town girl. It's a kiss with darling.
20 kilogramy. Det har varit en lång dag. Nu har jag bara någon få. Så nu ska vi uppåt till dörren och ta dem. De får jag nog inte med på kameran den gången. Nu får jag nog inte filma den gången. Gör så vad? Jag begynte så vitt över 8. Nu har klokka 20, nu har klokka faktisk kort på 2. Så har jeg en halvtimes kjøring oppåt. Om de siste kundene mine da, som oppi der jeg bor. Det har vært sånn prioritert i dag. Alt er egentlig gått veldig bra i dag. Selv om det nå ligger bak her på minus 1, så har det ikke vært noe problem med krans eller noe. Det er spennende som et helvete i dag. For når snøen blir glatt, da hjelper det med pigger. Jeg har nok en 2 steller jeg godt kunne ha vært på ruten. Men så lenge jeg brøter at alle andre der, så kan jeg ikke ned opp dem. For det er rett og slett ubrøtbart med den traktoren her. Den blir for dyr. Hadde jeg hatt en 2-trinsfres, altså med kortere, så hadde jeg nok klart det ganske greit. Men 2-trinsfresen blir så lang, vet du. Nei, sorry. Jeg burde bli sliten. V-freseren blir så lang. Den diger. Men ellers så har det gått mye resirkulering i dag. Det gjør de hver dag, hver gang jeg er ute og brøter. Og da er det enormt med snø som går imellom freseren, vet du. Den har en åpning på 2,90, ikke sant? Så er det sikkert gode 1,5 meter bakover til å bytte på. Så du kan resirkulere store mengder. Og det er veldig kurant når du kjører varsblåser og trange vekker der du ikke har noen steder og legger opp snøen. Jeg tenker det var 8 centimeter mer jeg er i dag. Og da lengste strekka jeg resirkulerte de 8 centimeter, men jeg tok ikke dette. Det var 100 meter, kanskje. 100-150 meter rett på resirkulering. Da så hadde jeg hatt noe sånt mer hvis jeg tenkte det. Da får vi bare en liten tur oppå. Jeg tror kanskje ikke det blir noe synning i dag. Han vet aldri med meg. Da var en mann kjører traktor. Vi får se. Nå får vi nok komme oss oppå uten noe store vei. Det er vinterføre, og det er andre folk på veien nå, så selv om det har tenkt å lage en uheld, så er det jo andre, men ikke andre tenker. Oi, oi, oi! Snart så kan jeg begynne å sende storlønnet, da. Nå har jeg hatt 5, 6, sa jeg nå. Finns ikke det. Skulle vel kanskje hatt 7, men jeg er jo litt på vart litt prioritert i dag, da. Så da er det godt å regne på en par og fått noen kompresser på 5. Her har du bare en nabomål, det er en nedsvei som er ganske mindre enn jeg ble tenkt på. Det er jo greit for meg, da kan jeg bøye meg igjen, og så er det billigere for dem også, ikke sant? Da trenger jeg meg å gjøre det gratis.
sette på filmen antageligvis. Det var det jeg skulle si da, og jeg tror jeg har gjort det før, men god påske folkens. Det veldig hyggelig at jeg ikke følger meg på kanalen min. Jeg har så mål å komme over 1000 da. 1000 abonnenter, så hvis jeg ikke kan dele og trykke på linker og slik, så hjelper det meg alltid. Og for flere abonnenter jeg får, så kan jeg jo faktisk ha muligheten til å investere litt av kamerautstyr og sånt. Kanskje det kan bli noen droner og slik, men med de abonnenter jeg har nå, så er det ikke rom for meg å kjøpe en dyr drone. Ikke kan jeg nå kjøre drone og sånt, men det må jo gå noe lære seg da. Har vel noen ungdommer kan spørre om det? Da er det bare å dele og like, og så jo flere abonnenter, jo flere likes jeg får, jo større, jo mer kan jeg investere inn at de kommer, da. Med bedre bildutstyr og like ting. Så da prates jeg på neste film, antageligvis. Fortsatt godt nytt av folkens. Timmeren er på salen.